You sell handcraft stuff? Yep. Okay. It's okay I film? Sure. I'm not famous, it's just for my family. So her filmer man of niemand ging om voor lage. Litt sånn bling-klang. Jeg skal se hva Gunne kan finne, så ønsker jeg lykke til. Se om jeg kan finne noe. Her er det litt artig da. Se om jeg kan lave.